minutter gammel når dette skjer. Det er smange, og så blæser det over. Og der fær målet. Oi, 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 oi. Nei, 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 nei. Og der var det en unge, og det håper ingen blir skadet. Vi ser målet bare drar bort gjennom der nå. Det, var, det fær mange meter. Vindkastene gjør det rett og slett farlig for både spillere, tilskuere og funksjonærer. Men heldigvis går det bra, til tross for at målet ble flyttet atskillige meter. Og nå, kjære dommer, så mener jeg at nå må vi ta en stopp i det her, for det her er rett og slett ikke fotball. Nei. Det her er naturkreftene på sitt verste. Ja. Men dommer Christian Aune bestemmer seg for at kampen skal gå. Seks personer blir stående og holder fast målet resten av kampen, som etter ekstraomgangen ender 4-2 i favør Levanger.